Hei og velkommen til en ny vlogg. I dag så skal jeg dele mine tips og triks i eksamen. Først og fremst så vil jeg si at dette er jo da mine preferanser. Det er jo ingen fasit på hvordan man på best måte studerer liksom. Det er jo helt individuelt. Men jeg synes i hvert fall det er interessant å høre om andre sin studieteknikk. Så kanskje dere synes det er interessant å høre om min. Egentlig så er det tre ting som er de ultimate tipsene da, i en eksamensperiode. Det er jo å begynne i god tid å lese, lese jevnt utover hele semesteret, og ikke lese dagen før eksamen. Jeg feilet med det den gangen her. Jeg klarte å ha gjort det før, men denne gangen så følte jeg at det ble litt tatt på sparket. I går så satte jeg 12 timer på skolen og lest, og det var dagen før eksamen som var i dag. Det gikk helt greit, men det er bare sånn, det er mye stress på kort tid. Så hvis man takler altså stress og skippertak, så er det jo gull, da er det jo bare å gønne på. Men for min del, så ja, jeg vet ikke, vi får se hvordan det gikk da. Så nummer 1, det jeg bruker når jeg skal begynne å lese til en eksamen, da skriver jeg opp alle hovedtemaene som jeg vet at vi har vært igjennom. Så på It's Learning så har de lagt ut for hvert tema, hvordan pensum som hører til hva, og powerpoint som vi har vært gjennom og sånne ting. Så da skriver jeg opp en liste med de hovedpunktene, og så lager jeg tankekart for hvert tema, der jeg får med det meste, eller det viktigste i hvert fall, i flere, liksom, hva skal jeg si, nivåer rundt omkring. Veldig mye fingre her. Så etter hvert da, når man har laget små tankekart, så kan man eventuelt, sånn som jeg liker å ha det veldig visuelt da, så jeg har fått tak i noen svære ark som jeg da skriver, altså faget typ, hva faget heter, for så å skrive hovedtemaene, for så å skrive rundt hovedtemaene igjen, for så å koble opp ting med hverandre, se sammenhenger mellom ulike temaer, for det er jo ofte det som har bra uttelling på eksamen da, at du klarer å se sammenhenger på tvers av de ulike temaene i faget. Så det er en prosess, men det anbefales. Også en ting vi gjorde i går, selv om jeg egentlig ikke vil anbefale å nipugge sånn dagen før, så satte jeg på skolen med noen i klassen, og vi laget tankekart på tavla for hvert tema. Og det blir veldig sånn visuelt, da. Så kan vi gå gjennom hvert tema og prate om det og trekke koblinger muntlig. Da. Det synes jeg også er veldig fint, at man liksom kan diskutere det og komme frem til ting man ikke har tenkt på selv. Og, ja. Det som er litt stress med å gjøre det dagen for eksamen, er at det ofte kommer opp mye info som du selv ikke har fått med deg. Og da blir det litt sånn her, oh fuck, det går ikke bra liksom, men you just gonna have faith, you know. So. Neste er til hjemmeeksamen da, der du kan ha alle hjelpemidler tilgjengelig, så anbefaler jeg å lage et Word-dokument der du skriver typ nøkkelord innenfor hvert tema som du nesten uansett kan få bruk for, som du vet at faglærer eller sensor vil sette pris på da. Ofte så glemmer jeg liksom de små, viktige detaljene i alt stresset, fordi at du tenker bare sånn, hva skal jeg skrive liksom? Så da kan du bare titte innom der og spørre sånn, ja faen, det skal jeg ha med. Genius! Det er bare en sånn liten ting som jeg bruker å gjøre da. Også en annen ting, det blir nummer 3. På hjemmeeksamen, sånn som jeg har hatt på mine eksamener hittil, så synes jeg det har vært veldig greit å samlet alt jeg har skrevet om hvert tema i et Word-dokument, for så å skrive det ut, for så å stryke ut med fargetusj og skrive notater ved siden av, og sånn da. Sorry. Jeg startet nemlig eksamensperioden med å ha 20 forskjellige dokumenter som jeg har skrevet liksom. Et dokument var skrevet i forelesning der, og så har jeg skrevet notater fra boka der, og jeg hadde seriøst så mye og ingen oversikt, og så putte jeg heller alltid et dokument og finleste og tok bort alt som er unødvendig og sånne ting. Så jeg synes det er veldig greit. Og da har du også på eksamen et hefte med ting som du har skrevet selv, som du kan bla i kapittelvis, temavis,
med full oversikt i ett häfte då. Då har vi haft tre såna väldigt sån praktiska tips. Nu känner det till lite mer sån kosetips kanske. Tips nummer 4. Hör på study music på Spotify. Jag syns det är väldigt grejt att höra på sån instrumentell musik utan vokal så jag släpp och vill och skriv wet ass pussy i inlämningen. Det gången är ingen. Nej, jag syns han har väldigt mycket bra på de olika listorna också. Känner mig lite extra smart. Vi har instrumental study, vi har study zone, ja den är faktiskt samma på. All nighter, brain food, deep focus. Ja, det är bara att välja och vraka in här. Nummer 5. En fel jag ofta gör i examensperioder, speciellt nu i coronasituationen, när man för det mesta läser hem, så är det att jag basically står upp, tar på mig samma kläder som jag hade på mig igår, som jag då plockar upp från golvet, och sätter mig rätt ner och börjar läsa. Det är en dålig deal. Det jag borde göra är att stå upp, ta på mig en hoodie och en tights som är inte för behaglig, så där ser jag att det klemmer lite på fel sätt, så att den är våken. Sätt upp håret i en dott, ta vann i ansiktet, ta på sig briller som också är ganska ubehaglig, men det gör det lätt för att få mig att föra mig svart. Drick vann, drick kaffe, sätt på study music och ja, spis en god frukost. Det är också ett väldigt grejt tips. Spis en god frukost som håller mätt lär. Ja. Tips nummer 6. Forest-appen. Har du hört om den? Jag vet att många som brukar en sån student-app så att du kan på en måte, ja, du ställer in en intervalltid på hur länge du ska läsa och så får du fördelar som student i butiker överallt när du på en måte klarar så länge eller något. I don't know. Jag har en typ samma app men den heter Forest. Och när du trycker på start på den, där kan du välja hur lång intervall. Jag brukar välja 45 minuter för det var det så länge var timmen på barneskolen, så jag har lite sån forskjellig referanse där. Så tar man egentligen 5 minuter, 10 minuter, kvarters pause, det är allt eftersom det man trenger. Och det som då sker här nu tør jeg ikke å trykke på start, fordi, eller jo, jeg kan jo faktisk gjøre det. Nei, jeg gjør ikke det, fordi inn om tre her. For greia da er at hvis jeg trykker på start nå, så planter jeg et tre. Og da må jeg gå ut av telefonen. Ja, plant nå. You have turned on deep focus mode, leaving the app kills the tree. Ikke sant, du skjønner tegningen. Så hvis jeg går ut av appen her nå, jeg kan lukke igjen. Men hvis jeg går inn på noe annet, så dør trær. Og det vil vi ikke ha noe av. Nei, det tar jeg faktisk ganske alvorlig. Den er veldig fin, synes jeg da. Får deg til å holde opp konsentrasjon, og så får du en sånn liten varsel når your tree has grown. Det er veldig koselig varsel. Da har du en liten pause, og så lenge som du ønsker, og så begynner du igjen. Ok, tips nummer 7. Vær den skuespilleren du alltid har drømt om å være. Ta på deg finstasen, det vil si en dressbukse og en blazer. Ta på deg litt smink, og sett deg med kaffen og laptopen og tenk at dette er drømmejobbet. Nå er jeg i mitt ess. Dette er det jeg vil i livet. Jeg tjener masse penger på å gjøre dette. Det blir litt ytre motivasjon, noe har lært ikke så bra. Men likevel, det kan være en kortvarig motivasjon. Og eksamensperioden er temporary, så det går fint. I hvert fall, det funker for meg. Da føler jeg meg utrolig smart og utrolig vaken. Så da er jeg liksom en advokat plutselig, jeg har blitt. Tips 8. Sett deg mål. Dette er noe jeg egentlig er veldig dårlig på selv, fordi jeg har så dårlig tidsperspektiv, at jeg klarer liksom ikke å se hvor mye jeg kommer til å komme igjennom på så lang tid. Så det funker litt dårlig for meg. Men jeg vil tro at det er lurt å sette seg mål som at jeg skal komme igjennom kapittel 1, 2, 3, 4, 5 i løpet av de neste 8 timene. Det kan være et mål. Eller sånn, du skal komme igjennom de to kapitlene her før du kanskje en episode av Friends. Friends er forresten en serie jeg kan anbefale i eksamens tida, hvis man absolutt må ha en serie å se på.
har faktisk klart meg uten en serie å se på. Ganske imponert over meg selv der, faktisk. Men Friends er en sånn serie som du kan sette på mens du spiser middag, eller lunsj, eller frokost. På en måte i pausene dine, for de varer ikke så lenge. Og ja, du vet hva som skjer. Så det er liksom ikke så om å gjøre å kjappe seg og se neste episode, for du har jo sett det 10 ganger før. Håper jeg. Hvis du ikke har sett det 10 ganger før, så anbefaler jeg å se det 10 ganger. Hæ? Nå begynner det å gå mot slutten her. Jeg har sagt at jeg har hatt eksamen i dag. So I'm still going on that flow, you know. And soon, I'm gonna crash. Tips nummer 9. Belønn deg selv med iskaffe, sjokonøtter, brus, sånne ting. Hjelp. Seriøst. Kjøp deg noe litt koselig, og kjøp deg noe digg når du sitter og leser eksamen. Det hjelper. Om det er potetgull og brus, eller fruktsalat. Anything. Det er helt lov. Jeg blir glad av sånne ting. Kaffe er jo en selvfølge for mange i eksamensperioden. For det blir gjerne en kaffe om dagen da. Eller flere. Tips nummer 10. Gå en tur på et kvarter eller 5 minutter. Bare for å lufte hodet litt innimellom slagene. Det er viktig. Jeg er litt dårlig på det, for jeg tenker at jeg har ikke tida til det, liksom. Men jo, man har tida til det. Hvis du skal sitte og lese hele dagen, så er det å gå en tur på et kvarter en investering. Fordi hodet blir så mye klarere, det blir så mye bedre. Så ja, do it. Tips nummer 11. Hva har vi vært gjennom her? Det går litt på det samme som å kjøpe seg ting man synes er digg. Men motiver deg selv med belønningsstrategier. Som for eksempel at man lager seg en digg middag, taco til middag, når man har lest en lang dag. Det er en belønning. Eller at du tenker ut den perfekte eksamensgaven til deg selv, som du får lov til å kjøpe når du har gjennomført eksamen. Jeg merker at dette blir veldig sånn ytre motivasjon til eksamen. Altså, eksamen skal jo være en indre motivasjon. Du skal jo ha lyst til å lære! Ja, det er det ingen som gidder å høre på. Fordi når man sitter der, så er det ingenting annet som er mer motiverende enn tanken på at du skal bli ferdig med skjøyden. Og er du en person som elsker eksamen og synes at det er det beste som finnes, så sitter ikke du og ser på videoen her, for da har du stålkontroll, det er jeg helt sikker på. Så dette er jo for oss som føler at vi har litt mer å hente, kanskje. Så kommer det siste tipset. The final tips. Det er og motiver hverandre. Det er så viktig. Det kan være så lite, men det betyr så mye. Det kan være en liten melding, det kan være en liten clementin på døra, eller en julebrus i veska, at du har sneket oppi da, hvis du for eksempel bor med personen. Eller hvis personen bor på andre siden av landet, på andre siden av byen. Send en melding. Vi jentene i gjengen har en liten sånn greie at noen gang, en dag, en gang iblant, så får du en liten melding på Vipps. Der står det, kjøp deg noe godt, det fortjener du. Eller, for de her kronene skal du kjøpe deg yoghurtnøtter i dag. Det er veldig koselig, og man får en liten boost av det. Så det er tips da, for å holde opp motivasjon, vær god mot partner. Da er vi egentlig gjennom alle tips og triks. Og til slutt vil jeg bare si at det er jo ikke i løpet av de 4 timene du har eksamen at jobben gjøres på, egentlig. Det er jo ukene i forveien, så jeg vil jo anbefale å begynne tidlig. Selv om det kan være for sent nå. Oi, jeg klappte den her. Og hvis du er en skibbertalsperson som vet at du kommer til å stresse mye den siste tida før eksamen, så er det helt greit det også. Jo hardere man jobber før eksamen, jo bedre blir det å ta juleferie. Så uansett om det er skibbertalk eller en grunnig gjennomtenkt prosess, så blir det juleferie, folkens, og det blir så digg. Da har vi virkelig fortjent det. Forresten, 3 ting man ikke burde gjøre i eksamensperioden. 1. Last ned TikTok. 2. Kjøp en valp. 3. Prokrastiner. Run. Prokrastiner er nemlig et begrep jeg har lært i mitt eget pensum til eksamen, og betyr å utsette ting. Det kan for eksempel være å rydde rommet, ta ut søpla, eller nettopp, les til eksamen. Vi skal ikke utsette, vi skal gjøre det nå. Jeg merker at jeg er helt ferdig, så jeg må avslutte her. Men masse lykke til på eksamen, alle sammen. Vi kommer til å naile det her, og det kommer til å bli utrolig deilig med ferie. Går det ikke helt veien, så er det heller ikke verdens unngang. Da går det om å ta opp faget, eller bare ta seg et friår, kanskje. Tusen takk. Tusen takk for at dere så på videoen her, så vlogges vi.
en annen gang.